Kommunalminister Sigbjørn Gjelsvik nekta nylig å publisere en uavhengig forskningsrapport hans eget departement bestilte fra Forsvarets forskningsinstitutt om vurdering av risiko for uønsket påvirkning av valg i Norge. At en forskningsrapport ikke publiseres er i seg selv ikke helt uvanlig, men det er heller ikke det som er poenget her. Poenget og det dypt alvorlige i saken er begrunnelsen kommunalministeren ga for å nekte publisering. Sitat, «Hvis forskerne ønsker å presentere slike argumenter for EU eller EØS, kan de melde seg inn i en organisasjon eller et politisk parti, i stedet for å pakke det inn i en forskningsrapport om valgpåvirkning, som er egnet til å bidra til økt polarisering av den norske debatten.» Sitat slutt. Heldigvis er det sjelden man ser statsråder som så tydelig forsøker å undergrave forskningens uavhengighet og integritet når man selv ikke liker forskningens innhold. Kommunalministeren bidrar til politisering av uavhengig forskning og polarisering av debatten, og risikerer en avsporing når det vi burde diskutere er hvordan vi best kan møte trusselen fra påvirkningsoperasjoner. Etterretningstjenesten skriver i Fokus 2022, sitat, «Fremmede stater gjennomfører påvirkningsaktivitet for å endre det offentlige ordskiftet, holdninger, beslutninger eller utfall i andre stater eller i multilaterale organisasjoner, og påvirkningsoperasjoner går utenpå legitim diplomatisk virksomhet og meningsutveksling og kan skje åpent så vel som skjult.» Dette er helt reelle trusler, og det er ikke sånn at Norge er immune mot dem. Det skulle bare mangle at ikke statsministeren omsider i går tok avstand fra Gjelsviks uttalelser, men kjernen i problemet består. Kommunalministerens begrunnelse for å nekte publisering av en rapport av rent politiske årsaker. Hvordan kan en statsråd som politiserer og aktivt undergraver forskning om trussel- og risikobilder mot norske valg, ha ansvaret for valggjennomføring? Statsminister Jonas Gahr Støre. Rapporten fra FFI er publisert. Den ble publisert på FFIs hjemmesider. Nå er den publisert på Kommunaldepartementets hjemmesider. Det er riktig. Så det er bra skjedd. Jeg har vært helt tydelig på og sagt at den begrunnelsen som statsråden ga rundt dette, er feil. Det er forskeres rett til å legge frem sine vurderinger som forskningsresultat. Og de kan man jo selvfølgelig ha meninger om, men de er jo ment for å illustrere en utfordring Norge står overfor, og det er gjort i dette. I tillegg så er jo dette bruk av scenarier, det har jeg litt erfaring med. Det er jo da mulige fremtidsbilder som man må ta stilling til. Så jeg mener at det å kalle det for polarisering, det er feil. Forskerne har rett til det. Så skal det ikke herske noen tvil om at regjeringen tar denne utfordringen på alvor. Vi har styrket tjenestene som følger med på og har kapasitet til å følge med på om Norge utsettes for denne type trusler. Det handler om det som skjer i det digitale, det som skjer ute i samfunnsdebatten, og ha kunnskaper om det til å kunne se det når det kommer. Jeg har ingen tvil om at denne statsråden også er opptatt av det. Og selvfølgelig når vi gjennomfører valg i Norge, så gjør vi det i tråd med de beste demokratiske tradisjoner, og det har vi gode systemer for å gjennomføre. Søreide. Alarmen gikk jo tydeligvis på statsministerens kontor mandag ettermiddag, og da ble jo Gjelsvik pålagt å lenke til denne rapporten på sine nettsider. Men selv etter den massive kritikken, og selv etter det statsministeren nå sier, så skrev Gjelsvik på departementets nettsider, sitat, «Scenarioene i rapporten blander fiksjon og virkelighet på en måte som i verste fall kan spore av debatten, og departementet uttrykte bekymring for at folk kan tro at dette er faktiske sårbarheter i valggjennomføringen», sitat slutt. Men hele poenget, hele kjernen i påvirkningsoperasjoner er jo sammenblanding av fiksjon og fakta. Så hvis det er sånn at folk er bekymret for at dette kan være reelle svakheter ved valggjennomføringen, så bør de være det. For det er reelle svakheter ved valggjennomføring i vestlige land. Og jeg tviler på om kommunalministeren faktisk forstår hva en påvirkningsoperasjon er. Og hvis han gjør det, så er det jo desto mer alvorlig at han avfeier risikoen og scenariene fordi han ikke liker dem. Så hvordan kan Gjelsvik sitte og ha ansvaret for valggjennomføring når han undergraver forskningen på denne måten?
Jeg bare gjentar det jeg gjør, at den argumentasjonen er jeg ikke enig i. Det er ikke holdbart å si at forskere ikke kan gi uttrykk for sine synspunkter når de illustrerer den utfordringen som er. Og så har regjeringen høy bevissthet på å møte disse nye etterretningstruslene. De kalles jo hybride, sammensatte, og det kreves stor årvåkenhet på det. Det har vi oppmerksomhet på. Det er noe nasjonale sikkerhetsmyndigheter følger med på. Vi følger med på det i nett. Vi følger med på det i sanntid. Dette hus har vært utsatt for etterretningstrusler, og kunnskapsnivået om det har økt. Og det gjelder også selvfølgelig i Kommunaldepartementet. Jeg mener fortsatt det er veldig alvorlig at statsråden med ansvar for valggjennomføring ikke forstår forskjellen på å inneha et legitimt politisk standpunkt og det at et legitimt politisk standpunkt kan misbrukes av illegitime aktører og aktører med illegitime hensikter. Det gjelder jo også det standpunktet statsministeren og jeg deler, nemlig et sterkt forsvar for norsk EU-medlemskap. Det kan vel så mye og vel så ofte misbrukes. I mai 2021 sendte den forrige regjeringen på høring et forslag om å kriminalisere samarbeid med fremmed etterretning i den hensikt å påvirke valg og demokrati og beslutningsprosesser i Norge. Høringsfristen gikk ut 15. august i fjor. Det har nå ligget 14 måneder i Justis- og beredskapsdepartementet. Vi har etterlyst det flere ganger, men ingenting skjer. Kan statsministeren nå bekrefte at det blir fortgang i saken med å få fram en lovproposisjon til Stortinget? Statsminister Støre. Det spørsmålet skal jeg ta med til Justisdepartementet og gi et godt svar på. Jeg har ikke kjennskap til akkurat hvor den ligger nå, eller når det fremmes en lovproposisjon, men i den grad det kan opplyses, skal jeg sørge for at representanten får et presist svar på det.